Jeg driver en egen gård, så jeg driver med korn. Trives med det, for det å få være i næringen som jeg selv skal betjene. Det ene er at jeg da snakker stammespråket, samtidig som det har med den tilliten når du treffer kunden. At du faktisk er en av oss, ikke sant? Det er jo en næring med en rivende utvikling. Det er klart at for min del av forholdet på den reisen som gårdbruker, samtidig som jeg selv skal være en rådgiver til mine kunder, så er det på en måte, jeg kan være med å gi tilbake til kundene mine. Jeg lærer av kundene mine, og de lærer av meg. Gården her har vært kunder i veldig mange år. Først den forrige generasjonen. Men nå har de altså et ønske om å yste den melka selv, og har funnet en liten nisje. Det er så fint. Nesten alt av mozzarella i Norge blir importert. Hvorfor det? Vi har antagelig verdens beste melk. Da synes jeg det er så flott. Noen skjer. Det er en mulighet for oss til en nisje i markedet som vi kan få utnyttet. Og det er klart det vi oppnår med det, det er jo en bærekraftig utvikling. Det er bare en slepp å importere ost, så kan vi få laget en norsk produsert ost på kanskje verdens fineste melk.